Rypa, hun et strålende eksempel på hvor finstilt naturens mange skapninger i forhold til årstid, lys og mørke. Om høsten kommer mørket, og det trigger hormonproduksjonen hos rypa, så fjøra skifter farge, og hun blir hvit som snø. Så skal snøen komme og gjøre verden hvit, og rypa klar, kledd i sin hvite kamuflasjedrakt. Nå faren den at klimaet endrer seg raskere enn rypa klarer å følge med. Rypa har blitt sårbar og kan lett bli et bytte for andre dyr hvis hun skal vandre lysende hvit omkring i svarte, snøløse vintre. Verket «De uskyldige» er inspirert av kraften og sårbarheten i naturen og mennesket. Det viser hvor sårbar naturen i forhold til menneskets inngripen, og hvor sårbare vi hvis naturen kommer i ulaget.